tenkte å vise dere noen neglelakker jeg kommer til å bruke mye av i sommer. Men først så kan jeg bare begynne å vise hva jeg går med i dag. Og det er ikke noe spesielt egentlig. Men ja, det er denne Paisley-suten her og Slash Rumper. Og den har så fine detaljer her på skuldrene, som dere kanskje ser. Og ja, det er sånne studs med skjeder hengende nedover her på siden, i sånn forskjellige lengder. Og ja, de rocker opp denne Paisley-suten der, noe jeg liker utrolig godt. Og ja, jeg kan bare begynne med å vise dere neglelakkene mine. Ja, jeg tror jeg er uklar nå, men ja, det er for at jeg skal fokusere på neglelakken etterpå. Men ja, den første neglelakken, det er denne fine oransje fargen fra Depend. Den er sånn mørkere oransje, den er ikke så veldig knall. Og dette, denne har nummer 185, som dere kanskje ser. Og neste neglelakk, det er denne. Den er også fra Depend. Jeg tror bare tar det etter merke nå. Og dette er sånn fin nude farge som gjør neglene dine utrolig fine. Og nummeret har falt av her. Men ja, jeg kan poste det, eller jeg kan skrive nummeret på denne neglelakken mens den går nå. Og neste neglelakk, det er denne. Også fra Depend, som vi ja. Og denne er en sånn fin rosa, knallrosa farge med sånn skimmer i det. Denne har nummer 69. Ja. Og ja, jeg kan vise dere Isadora-neglelakkene mine, de som jeg kommer til å gå med mye av. Og jeg kan vise det første. Dette er nummer 683, Dazzling Ocean. Og dette er sånn fin, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, så på en måte sånn perlemor, bare at den er blå, sånn turkis-grønn-blå. Og den har også skimmer igjen, sier jeg. Og den er utrolig fin. Og neste, det er den der fra den nye kolleksjonen deres til Isadora, som heter også Ocean Drive. Denne har nummer 712. Og det er sånn utrolig fin blåfarge, lyseblåfarge, sånn nesten der for Audrey av China Glaze. Og neste farge, det er denne. Den heter Pink Lemonade, nummer 715. Og dette er også fra den nye kolleksjonen til Isadora. Og den er sånn knallrosa, sånn hotrosa farge. Og den siste neglelakken som jeg kommer til å gå med, den ser da sånn ut. Og det er, han heter Pure Coral og er nummer 793. Og det er sånn rosa farge den også. Men denne er mer rosa enn det den er. Den er mer korall, som dere kanskje ser. Og ja, det var neglelakken mine. Og når sol kommer frem igjen, så skal jeg sole meg. Og ja, tusen takk for at du så på.